Hvorfor kommer du ikke ut? Du vet jeg står her i bussen. Ser du prater i telefon. Sikker typer med eksen. Jeg synes jeg står her, ser meg over hekken. Hvorfor vil du ikke svare når du prater med andre? Jeg mener noen heter andre. Nei, Gud, har du zoomet?
se voi ir con él. Five more hours with just getting started.